situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Trengte den her. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen.
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Jeg må ødelegge alt. Ok, to igjen.
Det her de distribuerer tungtvann. Der han.
Bra. Der kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Huh? You hit him. Bitch!
Det var siste. Det er mer igjen. Jeg må komme inn i bunkersen. Alarm! Alle patruljer må til det forblivende svære vasser til bunkerschaften. Det er verden angegrepp! Jeg trengte den her. Nydelig.
Alle skal til Tyskland. Du vet hva de prøver å lage med deg? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ah!
Arbeit weiter! Jeg er så stolt av deg.